Jeg skal ikke snakke om sjømat, selv om det fristende, men jeg tror jeg holder meg til havvind i dag. Statsråden sa i sitt innlegg, eller i sin replikkvekslingen, at det går raskt og fort for denne regjeringen med alt som har med havvind å gjøre. Mon det, president. Det har jo vært et løpende seminar mellom regjeringspartiene nå i mange måneder om rammevilkårene for havvindsatsingen, blant annet uenighet om hybridkabler, noe som igjen har ført til at det bare halvparten av Sørlige Nordsjø II som nå skal lyses ut i første kvartal neste år. Og det et stort paradoks, når vi står i en situasjon hvor alle i denne sal enige om at vi trenger mer kraft raskt. Så det spesielt at regjeringen da ikke lyser ut hele Sørlige Nordsjø II. Og ikke bare det, de burde jo i tillegg vurdere om det mulig å bygge ut mer på Sørlige Nordsjø II enn de 3 gigawattene som det opprinnelig satt som grense. Rett og slett fordi vi i en situasjon hvor det behov for mye ny kraft raskt. Så sier også statsråden at det stor entusiasme i næringen for å være med på havvindsatsingen. Det veldig bra, men det også en stor uro, rundt rammevilkår. Og vi har jo nå opplevd at vindkraft på land har blitt påført en skatt som gjelder fra 1. januar, uten at saken engang sendt ut på høring, som selvfølgelig også påvirker risikoen, den oppfattede risikoen ved å investere i Norge. Det kommer til å bli en kamp om alle innsatsfaktorer for å få bygget ut mer fornybar kraft i Norge, enten det sol eller vind eller andre ting. Det gjelder på metaller og mineraler, men det gjelder også på kapital. Og det en stor bekymring at regjeringen nå har stilt seg slik at det blitt stor uro rundt rammevilkårene. Det blitt politisk risiko rundt satsing i Norge, og det kan også påvirke havvindsatsingen, hvor det kan bli investeringer opp mot 1000 milliarder kroner, og hvor staten kommer til å stille opp med en svært liten andel av det. Det betyr at vi avhengig av privat kapital, vi avhengig av utenlandskapital, og vi avhengig av stabile rammevilkår, og vi avhengig av at regjeringen derfor avklarer, først som sist, om det slik at de har tenkt til å innføre en grunnrenteskatt på havvind, om den kommer med tilbakevirkende kraft, kanskje om noen år, når næringen har begynt å tjene penger, om den kommer med en gang, eller om den ikke kommer i det hele tatt. Dette av den typen spørsmål som regjeringen nå må være tydelig på, fordi de har stilt seg i en situasjon hvor de har skapt enormt stor usikkerhet og økt politisk risiko ved investeringer i Norge. Det svært uheldig, og det noe regjeringen nå må gå inn i. I tillegg må de avklare hvem som skal betale for dette nettet som skal bygges, for det blir enormt, og det ingen som kommer til å satse uten at disse rammevilkårene avklart. Og jeg håper at statsråden ser seg tjent med å svare på disse tingene nå.